Da det blitt kveld igjen, og jeg har ruslet ned til fjæra her med utsikt mot Vestfjorden. Og hvis man ser ordentlig langt over på den andre siden her, så ser man også Hamarøy og sannsynligvis Steigen. Lofoten er jo mye hav, kan man trygt si. Og havet har jo vært grunnen kanskje den, til at man er her, til at man har bodd her i hundrevis av år. Og havet er jo også veldig viktig i hele vårt land, som både arena for inntekt og for muligheter. Havet som drama er til stede i kulturen her i nord. Og det har skjedd veldig mye på havet, både på godt og ondt. Ja, havet var egentlig drømmenes arena, kan vi si, for de som bodde her, både i gamle dager og faktisk også for veldig mange i dag. Og derfor så bruker jeg ofte havet som metafor i mange av mine taler, enten det er begravelser eller andre sammenhenger som prest her nordpå. Men jeg har lagt merke til en veldig rar ting, fordi at i en av de aller siste versene i Bibelen, der Johannes sitter og reflekterer over hva som kan skje den dagen Gud skal gjenskape og gjøre alt nytt, så står det faktisk det at og havet finnes ikke mer. Og bortfallet av havet, det har jeg ofte undret meg over, fordi at det er så viktig, som jeg sier, som sted for drøm, lengsla i vår kultur. Men jeg har kommet til en slags konklusjon, i alle fall for min egen del, knyttet til det som står her. Havet er på en måte kanskje det viktigste bildet vi kan ha på selve livet. Fordi at havets kompleksitet, med dets muligheter, med dets eventyr, med dets rikdom, og samtidig også dets destruktive krefter, og også dets arena for død, det er egentlig kanskje det sterkeste bildet vi har på selve livet. Som en arena for oppturer og nedturer, for stormer og for stille. Og det finnes jo da også salmer som tar for seg den her tematikken. Og den salmen som jeg liker best å ta frem når jeg reflekterer over det her, det er Tårnhøye bølger går langt ifra havn. Og da tenkte jeg skulle synge den for dere som en avslutning på kveldens lille refleksjon. Tårnhøye bølger går langt ifra havn. Skipet sin skumkrant slår, dukker sin stavn. Ikke en stjernes bud brenner for meg. Da sier Gud av Gud, fred, det er jeg. Løfte på bølgens rygg, tatt i dens favn. Er jeg i stormen trygg, kjenner min havn. Skjuler en sorgens lys, leden for meg. Skinner dog lys av lys, fred, det er jeg. Jesus, du dyre navn, dagen tar av. Los meg en gang i havn, bortenfor hav. Tal så i dødens stund, ordet til meg. Sagt med din egen stund, fred, det er jeg. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.